Sang 2, det var selvfølgelig Blur her I radioresepsjonen på P3. Nå skal vi ta opp et litt alvorlig tema. Ja, Bjarte, du rakker på nå, vil du si noe? Jeg vil bare si at her hadde vi et eksempel på, igjen, en veldig, veldig kort sang, der du har puttet utrolig masse innhold I en kort sang. Vanskelig å få med seg alt det de synger om og sånt. Ikke sant? Men jeg synes du skal være litt stille nå, Bjarte. Ok. For vi skal ta opp et litt alvorlig tema. Dette her et problem vi har innad I redaksjonen. Vi har snakket om det før, og vi snakker gjerne om det igjen. Og der jeg og Tore, vi har snakket litt på bakrommet om dette her. Mm. Og hvor det? Det et rom bak her. Det sier seg selv. I dag formiddag, cirka klokka 9:30, så kommer det en e-post fra deg, Bjarte. Mm. Det står ingenting om emnet, men jeg ser at det en stor e-post. Mm. Ja. Den oppunder en megabyte stor. Det ganske stort. Mm. Takk for det. Og, nei, du ikke noe takk for. Nærmere en million byte. Ganger du nummer 7, så får du antall bit også. Det ikke 8? 8 kanskje. Ja. Uansett, jeg åpner denne mailen. Det en tegneseriestripe. Det to bilder. Et bilde av mange, mange små gule kyllinger som tegnet da. Karikerte, morsomt tegnet med store øyne og så videre. Det kjempe morsomt. Det passe morsomt. Det som skjer at du ser mange bekymrede kyllinger. Midt inn I flokken her så det en liten kylling. Som sier «Atsju!» Det ser du da med den snakkeboblen, ikke sant? På dansk snakker han. På dansk, ja. Og bare på kødd. Ja, for det viser jo neste bilde. Neste bilde viser da alle disse små kyllingene helt trengt opp et hjørne, fordi de så redde. Mm. Bortsett fra den ene som har sagt «Atsju!» Og han ligger på gulvet og håper å lese gjerne denne kyllingen. Mm. Over kyllingen så står da eieren av denne hønsefarmeren. Hønserøkter. Hønserøkteren. Ikke røkter, han ikke røkter. Man står da og kjefter på den lille kyllingen og sier, det var ikke morsomt, skamdig, sier han. Ja. og som det står liksom da, og øverst I mailen også, ikke på emne, som selvfølgelig ikke har vært naturlig, så står det, I disse fugleinfluensatider. Ja. Så det var en sånn en, fra min side så var jo dette en sånn en, ja, en liten sånn skråblikk på det, ja, det som vel egentlig en dyretragedie. Ja, for det første. Fugleinfluensa. Ja, det en dyretragedie, det kan bli enda større, og det kan bli styggere. Mm. Mange hundretusener, millioner av fugler kan dø av dette. Det, vi vet for lite om det per i dag. Og hvor morsomt det den dagen det fugleinfluensaviruset muterer, Bjørte, og kan smittes fra menneske til menneske? Hvor morsom den tegneseriestripa da, lurer jeg? Det klart at da blir den, da havner den I et litt grelt lys, men det som jeg synes fint, og det som jeg synes veldig morsomt med denne tegneserieruten, jo at den viser at fugler også kan ha selvironi. Men det kan ikke fugler. Nei, fugler har nemlig ikke selvironi. Det viser jo den at den kan det. Nei, det viser ikke det. Det en tegneserie laget av Jim Mieto fra Danmark. De kan ikke snakke. Nei. De har ikke følelser. På samme måte som oss mennesker I hvert fall. Ja, og det skal du være glad for I disse tider. De har ikke ironi, og de har I hvert fall ikke selvironi. Og ikke på en dødelig sykdom som kan ramme dem selv. Nei. Nei. Kan du, ikke le, Nei. Kan du med hånda på hjertebjørte, med hånda på Bibelen, fortelle meg at denne lille tegneseriestripen du har sendt på e-post til meg og Tore, morsom? Nei, den ikke morsom. Nei. Det var det jeg visste. Og vi har også restriksjoner her I NRK. Vi skal ikke sende så store mail til hverandre. Da det ut av verden. Det helt greit, Bjørte. Okay. Du en kjempekar.